Sámi. For utenforstående dette villmark. Men for de som bor her, det et viktig område for høsting av naturressurser. Selve livsgrunnlaget. Frem til nå det den norske stat, gjennom statsforetaket Statskog, som har hatt forvaltningen over utmarka i det nordligste området i Norge. Våren 2005 vedtok det norske Stortinget via Finnmarksloven å overføre statens grunn til befolkningen av det nordligste og største fylket i Norge gjennom det nye organet Finnmarkseiendommen. Norske myndigheter har tidligere ment at samisk bruk ikke kvalifiserte til eiendoms- og bruksrett. Et krav fra samisk side om en utredning av samiske rettigheter førte til at norske myndigheter satte ned Samerettsutvalget i 1980. Utvalgets forslag lå til grunn for etableringen av Finnmarkseiendommen. Finnmarksloven et viktig framskritt i sikringen og anerkjennelsen av samenes rettigheter til land- og naturressurser etter internrett og etter folkeretten. Finnmarkslovens grunnsyn at forvaltningen av grunn- og naturressurser i Finnmark særlig skal sikre samisk kultur. Dette grunnsynet og den prinsipielle anerkjennelsen av samenes rettigheter, det selve fundamentet i Finnmarksloven. Et viktig og raskt skritt som nå må tas, det å få sikret samiske rettigheter til kyst- og til fjordfiske. Styret i Finnmarkseiendommen har 6 medlemmer, 3 valgt av fylkeskommunen og 3 valgt av Sametinget. Finnmarksbefolkning skal selv forvalte området gjennom Finnmarkseiendommen. Det viktigste med Finnmarksloven at det vi finnmarkinger selv som skal eie og pleie grunnen her vi bor. Alt for ofte så har vi opplevd at andre som bor langt unna har bestemt hva vi skal gjøre og hvordan. Med Finnmarksloven så blir det vi selv som bestemmer over egen grunn. Og det vil være til beste for alle som bor her, og det vil i tillegg gi oss store muligheter. Bakgrunnen for Finnmarksloven at samene gjennom langvarig bruk av land og vann har opparbeidet seg bruks- og eiendomsrett til grunnen i Finnmark. Loven etnisk nøytral ved at alle personer bosatt i Finnmark har like rettigheter.